President, statsråden har tidligere svart meg på et skriftlig spørsmål om det vil være aktuelt å ta næringspolitiske hensyn i vurderingen. Der svaret var at en ville se på høringsinnspillen som kom. Og flere høringsinnspill, blant annet Abelia, Sjømat Norge, Campus Blå, har jo problematisert at det er ganske uklart hva som ligger i særskilte hensyn. Og nå var jo representanten Grøthe fra Senterpartiet ganske tydelige på at distriktspolitiske hensyn ville være viktig. Hvis en ser på en skole som Campus Blå, de har svært høye søkertall, svært høy gjennomføringsgrad. Det er jo både distriktspolitikk og næringspolitikk. Og de har jo i sammen med Abelia og Sjømat Norge bedt om at en også vurderer næringspolitiske hensyn når en skriver at en skal ta distriktspolitiske hensyn. Samspillet mellom utdanning og næringsliv er viktig, og at en utdanner relevant kompetanse. Så spørsmålet til statsråden er, mener statsråden at næringspolitiske hensyn vil kunne være en del av vurderingen når en skal ta disse vurderingene? Statsråd Brenna. President, til eksempelet Campus Blå, så er jo grunnlaget yrkesfagskole fjernet fra privatskoleloven, altså vil jo ikke den skolen kunne etablere seg. Men jeg antar jo at lokale politikere vil være opptatt av også næringsdimensjonen når de ytrer seg om hvilke skoler som skal få etablere seg. Så mener jeg også, president, at vi har gjort en viktig endring i ny opplæringslov, hvor vi sier at det må være tydeligere samsvar mellom arbeidslivets behov for kompetanse og dimensjoneringen av linjetilbudet på de videregående skolene. Det, president, er jo det viktigste grepet for å sørge for at vi utdanner fremtidens arbeidskraft og arbeidskraft som den enkelte region har behov for. Så registrerer jeg, president, at representanten i sitt forrige innlegg sa at regjeringen kun er opptatt av å begrense valgfrihet og ikke opptatt av å jobbe med kvalitet og innhold. Jeg vil bare fra undertegnedes side si at det er fullt mulig å jobbe både med kvalitet og innhold, og å sørge for at ressursene våre brukes bedre og i en bedre sammenheng enn det har vært gjort til nå. Hagerup. Takk, president. Det er jo godt å registrere at regjeringspartiet Norge i sine merknader har vært opptatt av at Campus Blå har et godt tilbud, og at den endret sin prosess i forrige runde og åpnet for at de kunne få noen muligheter til å fortsette å utvide. Men det er jo en bekymring. I løpet av de to årene regjeringen nå har sittet ved makten, så har det jo vært stadige innstramminger i det som tidligere var friskoleloven, som nå heter privatskoleloven. Og det er jo varslet i denne saken også at det vil komme ytterligere innstramminger, og SV har jo også vært fremme her og kommet med sine forslag til det. Spørsmålet er jo, mener statsråden at de stadige innstrammingene fører til en forutsigbarhet for denne sektoren? Og hadde det ikke vært fornuftig å toke alt i en runde, eller hvor mange sånne runder kan en vente fremover? Statsråd Brenna. President, forutsigbarheten ligger jo i at punkt 1, stortingsflertallet er et annet, og punkt 2, vi varsler at det vil komme endringer. Så mener jeg, president, at de partiene i denne salen som er mot alle endringer, men som samtidig fastholder at begrunnelsen for å være mot innstramminger er at det er flott at brorparten av norske elever går i den offentlige skolen, bør tenke litt på ytterste konsekvens av egen politikk. For de siste årene så har vi i Norge, president, hver måned i snitt opprettet en ny privatskole og lagt ned 3 offentlige skoler. Det betyr jo også at de partiene som mener at man kan slippe opp for mer privatskoler fordi brorparten av elevene går i den offentlige skolen, i ytterste konsekvens over tid vil få en politikk som er det motsatte av det de mener er grunnlaget for at man kan slippe opp. Nemlig at med denne utviklingen så vil jo stadig flere elever gå i en privatskole. Jeg mener, president, vi har et politisk ansvar både for å styre utdanningssektoren, bruke ressursene våre godt, sørge for kvalitet i opplæringstilbudet til alle våre elever, ha gode private supplementer til den offentlige skolen, men sørge for en god innramming på dette. Hagerup. Takk, president. Det er jo viktig å presisere at 90% av elevene går i den offentlige skolen. Men så bør jo både regjeringen og andre partier på Stortinget være opptatt av at fullføringen går opp blant norske elever. Og det er jo sånn at Campus Blå, om vi har snakket om norsk restaurantskole, de viser det vesentlig bedre gjennomføringstall enn den offentlige skolen gjør. Så da er jo spørsmålet, mener statsråden at det er noe å lære, og hvordan vil statsråden legge til rette for at en kan ha mer erfaringsutveksling og læring mellom disse skolene, for å sørge for at både den offentlige og den private skolen blir bedre? Statsråd Brenna. President, jeg takker for det spørsmålet som representanten har stilt meg nærmest ordrett tidligere. Jeg mener spørsmålet er godt, for jeg mener at den offentlige skolen har mye å lære av hverandre og av private skoler. Jeg mener også at de private skolene har mye å lære av den offentlige skolen. Jeg tror ingen av oss, president, skal tro at vi er ferdig utlært når det kommer til utdanningspolitikk på noe tidspunkt. Vi har stadig noe å lære av hverandre. Men nettopp derfor er det jo så viktig at de private skolene er supplementer til den offentlige skolen. Fordi hvis ikke, president, så ender vi bare opp med å få mer konkurranse
konkurranse, ikke mer mangfold. Men president, jeg er opptatt at vi har mangfold også når det kommer til å ha et godt utdanningstilbud. Derfor er jeg glad for de privatskolene vi har i Norge som bidrar til et mangfold. Jeg er glad for at det finnes et tilbud som gjør at elever og familier kan velge annerledes. Men jeg er opptatt at vi bruker pengene våre, ressursene våre, lærerne våre på en måte som gjør at vi ikke forringer det offentlige skoletilbudet, samtidig som vi ikke har kontroll med etableringen av nye private skoler. Derfor mener jeg dette er et balansert forslag som også gjør at vi lytter til de som sitter nærmest på, de lokalt folkevalgte.